Nei, hva dere driver med, det er bedrift som startet for 2 år siden, som leverer fjernvarme til Fagernes, basert på flis og trevirke, da, med brent trevirke i en ovn, og produserer varmt vann som sirkulerer rundt til mange bygg på Fagernes, både store og små bygg. Mange kilowatt produserer i timen nå når det er 10 blå ute? Nå produserer vi rundt 1500 kilowattimer per time, sånn som vi i dag til gjorde med det. Så vi ligger på en årsproduksjon på nå rundt 5 millioner kilowattimer for 2015, da, forventer vi, på varme. Så skjer noe nytt nå i januar 2015. Hva skjer? Ja, da begynner vi å levere kjøling også. Så vi skal levere kaldt vann i januar. Ja, det vi skal gjøre, vi skal levere kjøling til Valdres lokalmedisinske senter, som har datarom og laboratorierom og ventilasjon. Så vi har nå ute i Strandefjorden, så har vi lagt en ledning som henter kaldt vann fra dypet, og så blir det pumpa i rør under bakken, under huset her nå, og opp til lokalmedisinske senteret, der det gir kjøling til datarom og ventilasjon og laboratorier og noe sånn skyllerom av noe slag, og borerom. Hvor mye liter blir det i timen der da? Der skal vi pumpe rundt, skal vi se, 80 000 liter i timen. Dimensioneringen på sommerstid på det anlegget der. Så det, men det kan også levere da til flere bygg. Det er bygd med overkapasitet, som vi kan levere til flere. Men det er lokalmedisinske senteret som skal ha noe først i hvert fall. Hva er neste plan da? Nei, nå skal vi bygge ferdig det her, så skal vi ha litt ferie. Det har vært en ganske lang prosess, så det skal bli veldig gøtt å bli ferdig med det egentlig, og få ferdigstilt og slippe å tenke så mye nytt hele tiden. Ja, du har noe nytt på blokka. Har du ideer? Det har vi jo. Men nå skal vi gjøre ferdig det her først i hvert fall. Så skal vi ta litt ferie.